du skal fremføre Birkebeinerlåta for første gang. Hvordan tror du det blir å gjøre det med så mange barn og ungdom som ikke har gjort det før? Du, det tror jeg blir veldig spennende. Veldig mye musikkglede og idrettsglede under lydprøvene, så det tror jeg blir egentlig ordentlig stas. De virker til å ha god kontroll, så det tror jeg blir bra. Når dere skrev Birkebeinerlåta, hvor fant dere inspirasjon? Oi, nei, altså jeg har jo sprunget Birken 5 ganger selv. Så sånn sett så tror jeg jo kanskje at det var en fordel når vi skulle skrive Birkebeinerlåta. Jeg har vært med på folkefesten, vet å kjenne syra i motbakkene, og det var nok mye inspirasjon da. Ja, hva er de beste minnene dine fra Birken? Å, hjelp! Det er i hvert fall ett år jeg husker veldig godt. Jeg tror det var før coviden, for det var på våren. Og da hadde det regnet i ett sett på Lillehammer en hel uke. Og sola skint samme dag som vi skulle sprenge. Men det var så gjørmatt, så det var sånn svære gjørmehull og sånn vi måtte springe rundt. Så det er i hvert fall det året jeg husker best, tror jeg. Vi har fått veldig mange spørsmål av folk som lurer på hvem du er. Hvem er du? Oi, Kine Greveland, låtskriver og artist. Ja, det er vel egentlig den jeg og det jeg driver med. Har ikke så mye annet å skilte med, tror jeg. Hvorfor begynte du musikk, og når fant du ut at det var det du hadde lyst til å jobbe med? Hvorfor begynner man med musikk? Jeg tror musikk er ikke nødvendigvis noe man driver med, men noe man er. Så det har jeg holdt på med siden jeg gikk i barnehagen og barneskolen og bestandet som skulle stå på et bord, en plass og syng. Så det tror jeg har i blodet egentlig. Så det har vel vært ganske tydelig hele veien at det var det her jeg skulle drive med. Er du ofte nervøs før du går på scenen, og hvordan er nervene i dag? Nervøs er så skummelt ord. Kjem veldig an på, ofte spent. Jeg synes nervøs er en sånn negativ følelse, men spent er ofte, og det er i dag også. Og det er, alle idrettsutøvere vet at man skal være spent før man står på startstreken. For da har man litt adrenalin, og så er man klar for oppgaven. Så det er i dag også, og det er veldig positivt. Det er flere som har vært med på å gi ut denne låten. Hvordan har dere jobbet frem for å komme til sluttproduktet? Vi setter oss i sessions når vi skriver sånne her type låter. Og da setter vi sammen noen som er meg og en som er Sindre. Vi er veldig flinke på tekst. Og så hadde vi Oscar som er en veldig bra produsent. Og så har vi en som heter Bjørn Olav som er veldig god på melodier. Og så en som heter Lil som er egentlig litt sånn god på alt. Sånn at hun er med liksom litt sånn i hele gruppa. Men vi må passe på en måte at vi har litt av alle delene da, når vi skal skrive låt. Så sammensetning av team. Så vi jobber litt for å få det rette teamet da. Denne låta er laget med et studio som heter The Woods. Hvordan kom du i kontakt med studiet, og hva synes du om samarbeidet med dem? Jeg elsker The Woods. Det er jo nesten som å komme hjem til en familie og være i studio der. De er veldig tilfellig gjennom en jeg kjent i Oslo. Så spurte jeg om han hadde noen tips for jeg søkte noen sånne type samarbeidspartnere. Og etter det så har ikke jeg vært i tvil om at det var rett vei å gå. Så veldig, veldig, veldig flinke folk og trivelige folk. Tusen takk for intervjuet og lykke til på scenen i kveld. Tusen hjertelig.